Yay! Yay! Så stille. Ja. Ja. Hør så stillen går da. Det er jo helt fantastisk. Og så blir det ikke søl. Første tur i en elektrisk båt. Og disse vil Arbeiderpartiet se mer av. De vil at regjeringen skal gjøre det lønnsomt for folk å kjøpe elbåt framfor fossile båter. Dessverre er det sånn at utslippene fra den samlede småbåtflåten er som 10% av alle bilene. Det er ganske mye. Men på den andre siden er det sånn at dette er jo nå mulig. For en del år siden var det ikke mulig. Nå er det en mulighet. Hør på denne. Det går en helt stillegående båt. Den forurenser ikke. Den slipper, har ikke klimautslipp. Men man må gjøre det mulig å bruke den, og da er det både å se på hvordan man kan legge til rette for at du kjøper, men også gjøre det lettere å bruke. Men for at folk skal slippe unna rekkeviddeangst, trengs det gode lademuligheter. Båtkjøpere som har lyst til å gå over, og vi har kjempepågang av folk som ønsker seg det nå, og da er vi nødt til å ha en infrastruktur. For hva tenker egentlig båtfolket? Disse to foretrekker dieselmotor på lange strekninger. Da tør jeg ikke stole på el, altså. Da må vi vite at det funker. Og denne her, gamle båten her, den funker alltid, i hvert fall til nå. Så vi satser på at det, vi kommer greit hjem igjen også. Men det gode med elbåt er jo at noen ganger i store bølger med dieselmotor, så kan den stoppe på grunn av vann kommer inn i inntaget. Det kan hende det problemet er løst med elbåt. Skulle vi bare hatt en liten tur på fjorden i byen vår, så ville det jo vært en bra idé med elmotor da.